Hjertelig velkommen til årets første løp i Simracing Grand Prix 2021. Vi er her på Circuit of the Americas i Austin i Texas, og er klare for vanvittig mye action. Dette kommer til å bli en fantastisk aften. Vi skal ha A-finalen. Det kjøres jo tre finaler på en gang, men det er altså A-finalen vi skal sendes med. Vi har 100 deltakere med i årets sesong. Og dem er da delt inn i tre finaler etter en prekvalifisering som har vært kjørt tidligere i dag. Og nå er vi altså klare for de store finalene. Og det blir masse å følge med på. Vi skal begynne med en trening som vi snart skal komme inn på. Men aller først kan vi ta en titt på årets kalender. Vi skal altså kjøre fem løp, og det begynner den 4. april, altså i dag, på Circuit of the Americas. Så beveger vi oss over til Imola, som går den 18. april, før vi besøker USA og Road America igjen. Den 5. eller den 2. mai. Og så er det Bathurst, en helt vill bane i Australia, den 16. mai, før vi får sesongavslutningen på Hockenheimring. En helt ny bane på iRacing den 30. mai. Så her blir det masse spennende baner for deltakerne, og mange utfordringer. Det er kun én av disse banene
de har kjørt tidligere I simracing Grand Prix. Vi skal ta en liten titt på formatet som jeg så vidt begynte å komme inn på. Vi skal jo først kjøre en trening som føreren ute på nå. Den varer I 20 minutter. Det cirka 15 minutter igjen av den. Og så skal vi kjøre en kvalifisering. Og den varer I 10 minutter. Der har føreren kun 3 forsøk. Og så det en 15 minutters sprintløp. Det 7 runder her på Circuit of the Americas for cirka 15 minutter. Før det en liten pause, hvor vi skal intervjue vinneren fra sprintløpet. Og så kommer vi til hovedløpet, som varer I 30 minutter, eller 14 runder her på Circuit of the Americas. Så det kommer til å bli rått. Vi kommer til å snu topp 8 fra sprintløpet. Det kommer til å danne startgriden til hovedløpet. Så vinner du sprintløpet, starter du på 8. Plass I hovedløpet. Og blir du nummer 2 I sprintløpet, så begynner du på 7. Plass, og så videre, mens de etter der starter der de kom I mål. Det skal deles ut poeng både I kvalifiseringen, I sprintløpet og I hovedløpet, og dette kommer vi tilbake til under sesjonene på nøyaktig hvordan disse poengene fordeles, men her det viktig å gjøre det bra I absolutt alt. Så dette blir, små løp, korte løp, selv om hovedløpet jo varer I 30 minutter, men her gjelder det å være på hele tiden. Så det krever mye av førerne, og vi har vanvittig gode førere med I årets sesong. Vi har blant annet 2 tidligere mestere I Sindre Setsås og Benjamin Fuglesang, så vi skal få en mesterduell for første gang I Simracing Grand Prix, så her det bare å glede seg. Vi skal ta en liten titt på denne banen. Jeg har nemlig kjørt en runde rundt denne banen, Circuit of the Americas, og vi skal ta en liten titt på den. Da skal jeg ta dere en runde rundt Circuit of the Americas. Her kommer det til å bli mye drama. Dette en stor og vid bane med mange gode forbikjøringsmuligheter, og den første kommer allerede her I sving 1. Meget bratt innbremsing, en sving som har mye plass I inngangen. Og her kommer vi til å se en del biler forsøke seg på innsida. Riktig treffe Apex der før man kommer inn I denne raske høyren. Den går ikke på full gas, man må slippe noe. Så gjelder det å få med seg farta gjennom disse S-ene. Her må man sette opp bilen, så man får med seg farta inn I neste, og så inn I neste. Og spesielt gjennom denne høyren her, så man ikke tar parti her. Det det veldig fort gjort å gjøre. Så kommer man inn I denne venstre, prøver å forsøke å sette bilen helt inn til den oransje pølsa. Så gjelder det å få med seg farta og bruke alt av curbs på innsida gjennom denne høyre og venstre. Så kommer man inn til et nytt forbikjøringsmulighet. Denne krappe venstren. Og her gjelder det å få med seg farta ut av svingen, for her skal man ut på den lange bakre strekka. Og her kommer det også til å bli mye drama, det jeg helt sikker på. Her kan man få slipstreamen til føreren foran, og da vil man ha en meget god forbikjøringsmulighet I enden. Man må være cirka 0-4-0-3 bak føreren foran for å ha en sjans inn I denne venstren. Og her det god med avkjøringsmuligheter også, og den tipper jeg vi kommer til å se blir brukt I hvert fall en gang I løpet av løpet. Så kommer man inn på det trange partiet på denne banen, og det begynner med denne doble høyren. Se man kan bruke mye av curbsen her, før man setter opp bilen til denne venstre. Og her det også mulig å gjøre et forbikjøringsforsøk, og her kan man kjøre litt forskjellige spor også. Så det tipper jeg vi kommer til å se I løpet. Så kommer vi inn I denne raske høyren, veldig lange svingen. Og her kan bilen bli en del overstyrt I utgangen, og det vil nok førerne slite litt med I løpet av, eller mot slutten av løpet. Og så kommer man inn I den raske venstren. Viktig å bruke mye av curbsen, og I utgangen her det veldig lett å få en off-track. Og da det vil man jo slite med I kvalifisering. Og så avsluttes runden rundt denne siste venstren. Og det en runde det rundt Circuit of the Americas. Ja, det var en runde rundt Circuit of the Americas det. Dette en veldig krevende bane. Og lang, det jo kanskje mest kjent for Formel 1-løpene som går her. Det en utfordrende bane, en perfekt bane å starte sesongen på. Vi skal komme litt mer inn på deltakerne som med I år. Vi har jo blant annet nevnt duellen mellom mesterne Benjamin Fuglesang og Sindre Setsås. Det kommer til å bli en duell jeg sikker på vi kommer til å få mye action ut av.
Og så er det jo veldig mange andre gode førere som kommer til å kjempe om mesterskapstittelen i årets sesong. Vi har også en del nye ansikter med, som har fått, liksom har blitt ned i årets sesong. Og vi skal også komme litt inn på de. De kan dere også finne mer info om på nettsida vår. Der ligger det også artikler og informasjon om alle førerne ute. Mitt navn er Tommy Østgaard, og jeg skal ta dere gjennom dagens sending. Og med meg har jeg Joakim Brognlien og Henrik Furuseth. Og vi er klare. Vi er ute på treninga, og det er foreløpig Benjamin Fuglesang som har raskeste rundetid på den. Han er jo regjerende mester og kommer inn under sesongen og skal forsvare den tittelen. Men der satt akkurat Sindre Setsås en ny bestetid, og han er jo den som har vunnet desidert flest løp i Simracing Grand Prix. Han har 7 seire og har vunnet mesterskapet 2 ganger. Og det er jo mesterne som har kommet best i gang på denne første treninga. Vi har jo en enorm premiepott i år også. Vi har vært så heldige og fått med Spence som sponsor. Vi har en premiepott på 200 000 kroner totalt. Og første mulighet til å vinne en sum er allerede i kvalifiseringen. Da skal vi kåre en vinner, selvfølgelig. Det vil si pole position prize, som er powered by Spence, skal deles ut. Det er 1000 kroner til den føreren som vinner kvalifiseringen og dermed starter først i sprintløpet. Her har vi Sindre Setsås i bildet. Kjører for Core Sim Racing. Kjører jo også VM i akkurat denne bilen her til vanlig, i Porsche Tag Heuer eSport Supercup. Er en rutinert fører Sindre, og han har definitivt en ambisjon om å vinne denne serien. Da kommer han til å få veldig hard konkurranse. Hva tenker vi, Henrik og Joakim? Hvem er det, så hvem har dere mest tro på og kommer til å kjempe hardest mot Sindre? Nei, vi har jo snakket om det tidligere. Det er denne mesterskapsduellen, eller mesterduellen, med tidligere norgesmester Sindre Setsås, som er tilbake på startstreken etter et års fravær på grunn av andre prioriteringer. Så har han bestemt seg for at han har lyst til å ta tilbake den tittelen som norgesmester. Så tror jeg at det er Sindre Setsås og Benjamin Fuglesang det vil i hovedsak stå mellom med disse to mesterne. Benjamin som vant i fjor. Og så har vi også en trio med andre veldig sterke førere fra Team Kwanda, eller juniorteamet til Kwanda, som er et VM-lag i simracing, som kommer til å bli sylskarpe alle sammen, hvor også Benjamin Fuglesang kjører selvfølgelig. Så jeg er veldig spent på den duellen først og fremst, og så har vi en hel del wildcards underveis. Så vi får bare se hva som skjer. Jeg gleder meg til kvalifisering, for å si det sånn. Det er først da man får se hvem som virkelig har lagt inn innsatsen gjennom vinteren. Ja, det skiller jo utrolig lite. Vi begynner å få opp tidene på skjermen her også. Og se hvor lite som skiller mellom de forskjellige i toppen der. Kvalifiseringen kommer til å bli utrolig jevn. Og det tror jeg vi kommer til å se hele året. Vi har jo hatt en artikkel her tidligere. Leste at vi har hatt 2 løp i Simracing Grand Prix, hvor det skilte 4000-deler mellom første og andreplass på kvalifiseringen. Så jeg tror ikke det kommer til å skille noe særlig mindre i år, selv om det er vanskelig. Nei, og dette her er jo en lang bane i tillegg, men i prekvalifiseringen så skilte det også under et tiendel på de to raskeste. Det var vel 6000 deler, tror jeg det var. Så det er klart for et jækla spennende løp også denne gangen. Det var altså Oskar Bixrud som var raskest i denne prekvalifiseringen, da. Og han har jo... Sindre Setsås har satt en runde som er 16000 deler raskere enn Benjamin Fuglesang. Så denne mesterduellen, den ser ut til å levere fra første sekunden. Da har vi Jarl Teien, som også hadde en dårlig sesong i fjoråret, men som har gjort det veldig bra i Simracing Grand Prix tidligere. Han gleder oss også til å se. Han kjører også profesjonell simracing i NASCAR-serie i USA. Sitter jo naturligvis hjemme i Norge og kjører, men representerer et team i USA sin øverste stockcar-serie som heter NASCAR. Så han er ingen liten gutt han heller, han vet hva han holder på med.
Koanda bil i bildet her. Bil nummer 333. Her har vi Sindre Setsås. Vi ser også Sindre i riggen der. Sitter og ser fokusert ut. Vet hva som kreves han for å levere. Det er nytt av året. Vi har kameraer på de fleste av førerne. Det er jo et litt morsomt element. Ekstra plass til å lure inn noen sponsorlogoer der. Det var Oskar Biksrud som var raskest på prekvalifiseringen. Foran Sindre Setsås, Benjamin Fuglesang, Glenn Kay, Carl Peder Nordstrand. Fredrik Hershaug var på sjette. Det skilte lite nedover hele feltet. Og på 40. plass var det Simen S. Hagen, så han var den siste som klarte å kvalifisere seg til A-finalen. Og det med bare 200-deler. Ja, det sier jo sitt Simen var vel 1,6 sekunder omtrent bak den raskeste og ble nummer 40 i prekvalifiseringen. Så det skiller altså 1,6 sekunder fra den raskeste til nummer 40 på startlista her i prekvalifiseringen. Og det sier sitt om hva slags utrolig tett racing vi får her. Det er det som er den store charmfaktoren også med simracing, at man får en så level playing field i forhold til mye ekte motorsport, at man får rett og slett ekstremt tett konkurranse, og det gjør det utrolig gøy å både kommentere og se på, så det kommer oss til gode, det. Ja, det er sinnssykt kult, og det er på en så lang bane som Circuit of the Americas også, bruker jo over 2 minutter på runden. Ja, det sier litt om hvor jevnt det er og kommer til å bli i denne sesongen. Kan ikke du fortelle oss litt, Tommy, hvor... Kunne du dratt gjennom topp 10, Tommy, og hva du tenker om de så langt? Det kan jeg gjøre. Topp 10 på treninga, tenker du? Ja, de som er ute og kjører og ligger topp 10 nå, ja. Da er det Bare Sindre Setsås. Bare interessert i ditt perspektiv på hvem du tror kan overraske her. Det blir vanskelig å gjette. Det er sett på testløpet som var også. At det er forskjellige førere som er helt der oppe. Sindre Furuseth, som vi ser ligger på 9. plass nå, han har jo hadde et sterkt testløp. Var dessverre involvert i noen smeller der, men han er en fører som fort kan levere sterke resultater. Og så har vi Kim-André Strøm også, som ligger helt der nå på 8. plass, og kan overraske. Så jeg tror det blir veldig vanskelig å spå, men skulle jeg satt fingeren på én fører, så ville jeg kanskje tatt føreren på 13. plass, Dennis Olsen. Han er jo ny i Simracing Grand Prix, men han er jo absolutt ikke ny i motorsportverden. Han kjører jo for Porsche i virkeligheten, og er vel en av de, hvis ikke den, fremste motorsportlærerne jeg har hatt i Norge noen gang. Så, i hvert fall på lang, lang tid, ja. Absolutt. Absolutt. Så det blir spennende å se hva Dennis Olsen kan få til. Hadde et meget godt testløp. Så jeg tror han er en som kan overraske, kanskje spesielt i dag. Kan ikke du fortelle litt om nivået i Norgesmesterskapet, Tommy? Du som kjører VM i denne bilen her. Hvordan er nivået i dette Norgesmesterskapet kontra verdenseliten? Det har blitt utrolig bra. Det er jo å se på Sindre Setsås blir jo fort målestokken. Han kjører jo VM sammen med meg til vanlig. Og i VM skiller det jo ekstremt lite mellom alle førerne. Så å se hvor nærme alle er. Altså, de gir Sindre skikkelig konkurranse her, både i testløpet som var. Og vi kommer til å se det her på treningen også. Tipper vi ser det i kvalen også. Så Sindre må virkelig stå på, og det viser jo at toppnivået her i NM er jo VM-nivå, det er det. Ja, det viser jo at Norge er en sterk nasjon i simracing, og at det er flere i dette feltet her som kan vise seg veldig godt internasjonalt, og det er utrolig moro. Ja, det er kjempespennende. Det blir veldig moro å følge med på VM-kvalifiseringen når den begynner mot slutten av året. Da bør jo en del av de gutta som er med her prøve å kvalifisere seg, og de bør absolutt ha en god sjanse, så
da. Det er norsk simracing er skikkelig på gang. Det er, vi har mange gode førere. Vi begynner å få store arrangementer som Simracing Grand Prix. Så det er ekstremt kult å se at Norge begynner å bli en nasjon å regne med innen simracing. Ja, hva betyr det for norsk simracing at vi får et så sterkt Norgesmesterskap nå med hele 200 000 kroner i premiepotten? Det må jo bety veldig mye for sporten. Ja, det bidrar ekstremt på utviklingen. Vi ser jo fra, vi har egentlig sett det hvert år, men spesielt siste år også. Det har blitt mye mer seriøst, teamene satser mer, og nå får de muligheten til å kanskje ta seg litt mer fri fra jobb for å fokusere på simracing. Man kan kjøpe litt dyre utstyr, selv om ikke det nødvendigvis påvirker selve resultatet så mye. Men man kan satse litt mer, og de kommer til å legge ned enormt mye trening. Og i og med at det er samme bil også, så vil jo dette være direkte overførbart til VM-kvalifiseringen som begynner senere i år. Så det har mye å si for at sporten skal fortsette å vokse, og at førerne kan utvikle seg på en god arena og få den matchinga som trengs. Ja, absolutt. Og vi vet jo hvor mye det betyr for førerne som deltar her, som sitter utallige timer dag etter dag for å vise seg om å gjøre det bra her. Så vi vet at dette kommer til å bli en helt fantastisk sesong, som jeg i hvert fall gleder meg ekstremt mye til. Ja, merket det når vi våkna i dag, at det var nesten mer spent enn når det er VM-løp, så vi gleder oss. Det er et godt utgangspunkt. Ja. Sindre Silva i bildet, han avbryter sin trening akkurat der. Fra Foxed Gaming da, som er nye denne sesongen. De har jo fire førere med, så det er kult å se at det kommer nye team som satser hardt. Helt klart, det øker profesjonaliteten det. Da er vi i gang med kvalifiseringen, så da har førerne 10 minutter på seg. Men de har kun 3 runder som de kan sette. Og så er det jo litt sånn med disse dekkene, og de må få varme i hjula, så det blir spennende å se om noen kjører tre runder. Man kan også gjøre en annen variant og kjøre 2 runder, for eksempel, med litt mindre fuel, eller om man kjører 1 runde med litt mindre fuel, og så avbryter man på en måte runde 2, bruker den som en utrunde, og så kjører en ny, et enkelt forsøk. Så kanskje førerne har litt forskjellige taktikker i denne kvalifiseringen, og det får vi vel svare på etter hvert. Her har vi i hvert fall Sindre Setsås, er ikke det? Bil nummer 18. Han har jo også med seg teamkompisen sin, Sindre. Kristian Skomlin, som har kommet tilbake til Simracing Grand Prix. Det skal bli utrolig spennende å se hva Sindre leverer i kvalet her. Det eneste jeg som sikkert kan si, er at Sindre har lyst på det ett-tallet i frontruta igjen. Det ett-tallet som indikerer at du er norgesmester året før, og som du kan kjøre med på bilen en hel sesong. Da blir du den alle jakter på. Sindre er den som jakter for øyeblikket. Benjamin Fuglesang har nummer 1 i ruta, og den har Sindre lyst på. Ja, det er ingen tvil om. Det er noe med det å være nummer 1. Ja, det er ingen som har drivet med det her hvis de ikke hadde hverken ganske stort ego eller et voldsomt konkurranseinstinkt. Ja, det er jo frivillig hvilket nummer man kan velge, men det er klart Benjamin som vant i fjor, han velger jo nummer 1 når han har muligheten til det. Ja, det vil si mesterskapsvinneren får velge mellom nummer 1 eller noe annet, men jeg antar at mesterskapsvinneren nå i år også kommer til å kjøre med nummer 1 neste år. Det kriges om prestisje her, og det ettallet, det betyr mer enn, selv for noen så tror jeg det betyr mer enn de pengene man kan vinne. Jeg husker da jeg kom inn i VM-sirkuset på iRacing, da kjørte vi Formel 1-biler. Da var det ingen regel om at mesterskapsvinneren skulle ha nummer 1, og det nummeret, det var ikke tatt. Så jeg kjørte hele første sesongen min i VM med nummer 1 på bilen. Det kalles å legge lista høyt. Ja. Det gikk ikke helt så bra, det kan man vel si. Her har vi Sindre Setsås. Vi er onboard. Han har startet sin aller første runde. Kommer her inn i sving nummer 1, og han treffer Apex alldeles nydelig. Det gjelder å få med seg farta inn i denne høyre. Det er litt kjøligere i denne sesjonen enn det har vært på pre-kvalifiseringen. Så det er kanskje litt mer grep her. Treffer her perfekt. Det gjelder å ikke treffe de oransje pølsene. Da spretter bilen hardt, kan faktisk skade bilen også. Men Sindre treffer helt perfekt her. Dette ser ut til å bli en sterk runde så langt. Er inne i det raske første partiet. Vi får se sektor 1-tiden hans. Etter hvert
kommer her inn i denne brå venstre svingen før han skal ut på den lange bakre sletta. 52-1 første sektor. Da er det denne lange bakre sletta da, før de skal inn i dette litt trangere partiet. Treffer Kerbsen litt på innsida her og får en liten spret. Kan tape bittelitt tid på det. Ellers ser det ut som en veldig god runde så langt av Sindre Setsås. Ser fokusert ut. Her fra Trondheim, Sindre. Fra Kjørdalen. Kommer gjennom denne lange høyren. Skal han inn i de to siste svingene. Gjelder å ta mye av Kerbsen her, og det gjør Sindre perfekt. Ingen off-track i utgangen, men så stopper han opp. Da prøver han å senke temperaturen på hjula, og så gjør det seg klart til et nytt forsøk. Vi har begynt å få de første tidene inn. Dere ser den på skjermen også. Det er Jarl Teien som foreløpig er raskest. 2.07,9 satte han. Han kjørte 2.07,5 på treninga, men nå kan det ha blitt noe varmere også uten at jeg har sjekket været, men det skal nok bli varmere utover dette løpet. Her har vi Tor Anders Berven. Foreløpig på en 15. plass. 2.09 blank på første runde. Nøyaktig samme tid som Sindre Silva. Det er kult med disse kameraene onboard hos førerne. Og virkelig se hvordan det er å være simracer. Litt til Sindre i sektor 1 her, Tor Anders Berven. 52-6, 24-3 i sektor 2. Kommer han inn i denne svingen som kanskje er mest kjent for forbikjøringen til Max Verstappen. Det er mulig å gjøre det i Porsche også. Han klarer å finne ut føreren foran litt. Tor Anders Berven nå kommer snart til mål. Skal vi se hva han får til i denne kvalifiseringen. Sindre Setsås har satt foreløpig beste tid på 2.07,8, og så kommer Oskar Biksrud 2.07,5. Det er en knallsterk tid det, to tideler foran Sindre Setsås. Mens Tor Anders Berven ikke har fått til en topptid. Jeg setter også Glenn Kay fra MB Racing Nordic en tredje tid. Ja, det er en god tid av Glenn Kay. Tre tider bak. Rett bak Sindre Setsås. Og foran sin teamkamerat Jarl Teien. Glenn Kay kjørte jo ikke testløpet på fredag, Henrik. Hva tror du om han? Altså, Glenn har jo vist, han er jo alltid rask når det gjelder, og jeg vet ikke om han da sandbagger ved å ikke være med på det testløpet. Det er fullt mulig, det vil si altså da ikke ville vise hvor rask man egentlig er. Det er bare spekulasjon, men Glenn er jo type til det, og han er rask, så han kommer til å være i toppen der i år, det er jeg helt sikker på. Ja, viser det her opp på tredjeplass i kvalifiseringen så langt. Og han var jo en av favorittene til å vinne i fjor, og var jo så nære. Det var jo et enormt drama i det siste løpet i fjor på Interlagos.
Så Glenn Kay har jo vært med å prege hver eneste sesong i Simracing Grand Prix. Det blir spennende å se om han får til en toppsesong i år også, og kan gå kanskje hele veien. Ja, nå husker jeg ikke hvor mange poeng bak han havna til slutt, ja, men det var vel, det sto vel mellom tre eller fire stykker i sesongavslutningen på Interlagos i fjor, og jeg regner med at sesongen i år vil ikke bli mindre spennende enn fjorårets. Nå er det mye som står på spill, og toppføreren i Norge er med, så det, ja, som vi sa i stad, det kommer til å bli ekstremt spennende. Og så er det jo det nye elementet da, med å snu topp åtte fra, nå har vi jo to løp for det første, og å snu topp åtte fra sprintløpet til hovedløpet, det gjør at man ikke bare kan ligge foran i tet lenger, man må opp og fram, man må inn i krigen i hver eneste runde, så det er jo et annet element som kan påvirke mesterskapet i den ene eller andre retningen i år. Her har vi for øvrig Mats Borge Andersen. Det mens dere prater her, gutter, at Carl Fredrik Hershaug har gått inn på andreplass. Ja, se der, ja. Carl Fredrik Hershaug går på andre. 2,5 tidel bak Oskar Biksu, rett foran Sindre Setsås. Det er en kanontid av Hershaug. Vi var litt spent på Hershaug før dette løpet. Vi så på testløpet at han gjorde det jo bra, men vi var vel alle litt usikre på om Hershaug skulle klare å være helt der oppe i år som han var i fjor, men han viser her med en gang at det skal han definitivt være. Det er bra du følger med, Joakim. Da er det kun noen sekunder igjen av kvalifiseringen, så dette her blir trolig lista. Vi skal ta dere gjennom griden etter hvert. Må jeg be deg, Tommy, om å sjekke kommunikasjon på Discord? Er vi altså i mål med kvalifiseringen? Da skal vi ta det gjennom griden. Vi har Oskar Biksrud i pole position. Så har vi Carl Fredrik Hershaug på andreplass. Sindre Setsås starter i tredje startposisjon med Glenn Kay på fjerde. Så har vi Jarl Theien på femte og Benjamin Fuglesang på sjetteplass. Det er en sterk start på gridene. Så har vi Carl Peder Nordstrand på sjuende. Markus Myrseth fra åttende startposisjon. Dennis Olsen på niende. Dennis Bjerke på tiende. Espen Erlandsen på 11. plass og Sindre Furuseth fra 12. startspor. Anders Myhre 13. Marius Engebretsen starter dagens løp fra 14. Roger Fjeldstad Kristiansen på 15. plass. Så har vi Thomas Torp fra 16. startposisjon og Sindre Silva på 17. før Mathias Havdal følger i 18. startspor for hele media. Nils-Erik Isaksen starter på 19. plass foran Jo Vegard Godestad, Steffen Gjelvik, Kristian Skomlin i 22. startspor, Kim André Strøm nede på 23., kanskje ikke helt fornøyd med det, mens Thomas Vangen starter på 24. Håvard Kollen starter på 25. plass, Flemming Rummelhoff i 26. startspor, Kjetil Larsen på 27., Tor Anders Berven 28., Kim Salvesen 29. og Petter Leirhold nummer 30. Da har vi Idar Gjerdevik i 31. startspor foran Jakob Behrens i 32. Øyvind Rask Olsen på 33. Marius Berg 34. Frank Tore Larsen i 35. startspor, etterfulgt av Martin Aude. Da har vi de siste på griden. Mats Borge Andersen på 37. plass foran Christian Takarts på 38. Thomas Grendel starter i 39. startspor, mens Simen S. Hagen starter fra 40. startspor i dagens A-finale. Førerne er nå ute på griden. Og vi er klare til det årets første løp i Simracing Grand Prix her fra Circuit of the Americas. Og vi venter på grønt flagg, og der er starten i gang. Elendig start på Sindre Setsås. Kjempedårlig start på Sindre Setsås. Han tapte mange plasseringer, mens det er en kjempestart av Carl Fredrik Hershaug. Side om side med Oskar Biksrud inn i første svingen. Det ser ut som Oskar tar ledelsen foran Carl Fredrik, Glenn Kay, Benjamin Fuglesang, Jarl Theien. Carl Peder Nordstrand, Markus Myrseth. Det er ikke så lenge bak i feltet. En krasj ut av første sving der. Skal vi se hvem som er involvert i den da. Det ser ut som Sindre Setsås klarte å komme seg forbi Markus Myrseth der. Da har han berget én plass i hvert fall. Og der har vi en smell litt lenger bak også. Og her skjer det noe. Det er en Coanda-bil. Det er start nummer 11. Det er Carl Peder Nordstrand, tror jeg. Det er det. Carl Peder tapper mange plasser der. Her skjer det mye. Det får vi sikkert se i en reprise.
Det ser ut som det er Håvard Kollen og Flemming Rummelhoff. Åh, Carl Peder er på jakt på vei opp i feltet igjen. Og tar det litt for hardt så der. Så kjører han nå. Taper noen plasseringer der til Mathias Havdal og Roger Fjellstad Kristiansen. De er tre i bredden, to i bredden. Ned denne bakre langsrekka. Må legge seg inn bak disse, Carl Peder Nordstrand. Det er noen låste hjul inn i denne. Der er det noen som er veldig langt ute. Vet ikke helt hvem det var. Åh, Carl Peder Nordstrand satser. Der er det en som står i veggen. Det er Marius Engebretsen har tatt mange plasseringer. Ligger nå nesten bakerst i feltet. Og her har vi side om side. Mellom Dennis Olsen og Markus Myrseth gjennom denne raske høyren. De kjemper jo altså da om denne åttendeplassen nå, som medfører pole i hovedløpet etterpå. En viktig plassering det der. Og den er kritisk. Og vi kommer nok sikkert til å se at det kommer sikkert til å bli mer fighting om den åttendeplassen enn det blir om første, kanskje. Ja, den åttendeplassen er særdeles ettertraktet i sprintløpet, for det er jo som sagt den som blir pole position til hovedløpet. Oskar Biksrud på resultatlista får en liten luke til Carl Fredrik Hershaug. Det er fire tideler. Det høres jo ut som fint lite, men det kan være akkurat nok det til at Hershaug slipper tak. Ser at gapet strekker seg litt. Åh, Oskar Biksrud satser over den kurven der. Kommer her gjennom S-ene. Bra en fin flyt gjennom gjennom disse. Hvis du først begynner å bomme i den første, så drar du det med deg hele veien. Det er hvor tett feltet er enda. Det er biler på biler på biler hele veien. Men etter en runde er det foreløpig Oskar Biksrud som leder foran Carl Fredrik Hershaug og Glenn Kay på tredje. Da har vi Markus Myrseth på den åttende plassen i bildet. Rett bak seg har han Dennis Bjerke. Skal han prøve å gjøre et angrep her inn i denne svingen. Viser seg fram på innsida. Og bremser litt senere. Kommer på inneren av Markus Myrseth. Ja, en fin forbikjøring der av Dennis Bjerke. Da er han oppe på denne viktige åttendeplassen. Da har han Dennis Olsen foran seg. Så har vi Sindre Furuseth nå, som ligger rett bak Markus Myrseth. Det er jo broren din, Henrik. Ja, det stemmer det. Han har jo blitt litt aktiv i simracing i år, og synes det er utrolig kult å være med her også. Så det blir spennende å følge han også gjennom sesongen. De som ikke kjenner Sindre fra tidligere, så har han også kjørt mye rally, blant annet Europamesterskapet. Jeg husker jo selv fra når jeg drev med go-kart, så var både du, Henrik, og Sindre disse ettertrakta Furuseth-brødrene som ingen klarte å helt ta has på. Så det blir spennende å se hva Sindre er ute etter i sesongen i år. Han er jo også innenfor rekkevidde til denne åttendeplassen. Hvis han klarer å karre seg opp dit og får pole position i hovedløpet for eksempel, så kan det bli spennende. Det blir uansett ekstremt spennende å se hvem som lander denne åttendeplassen. Det er som perler på en snor rundt en P8 der, så vi får følge med. Det er et kvarter igjen. Ja, hvor mye skal man offre for disse plasseringene i sprintløpet, Tommy? Vi vet jo det at det er jo ekstremt viktig å fullføre denne finalen her, for hvis ikke så ville man jo stå tilbake til hovedløpet, og da er jo nesten alle muligheter for gode poeng over. Ja, ikke sant? Det var litt opptatt med litt support her. Ja, jeg tenker jo også at dette supportløpet eller sprintløpet er på mange måter oppvarmingen for de fleste. Jeg tror alle kommer inn her godt forberedt, men det er første løp i sesongen, og de fleste kjenner nok litt ekstra på nervene. Kanskje bortsett fra Sindre Setsås, som tar seg tid til å drikke på restrekka. Ja, det er kald Sindre Setsås. Han har alltid vært iskald. Han har likevel kjølet seg ned med litt cola, så det som, så vi får se. Han vet hva som gjelder Sindre. Han er nok ikke misfornøyd med en sjetteplass i sprintløpet heller. Vet at han har et ekstremt godt utgangspunkt i hovedløpet. Og det er jo litt sånn taktikk. Skal man gønne på, satse på å vinne sprintløpet og ha en litt tøffere vei i hovedløpet? Ja. Eller skal man prøve å ha denne åttendeplassen? Oi!
Der Jarl smelter Tein det opp langt igjen. ute. Jarl Tein veldig langt ute av den svingen der, og da tar Sindre Setsås muligheten til å komme seg forbi. Med tanke på det vi nettopp snakket om, så kunne det faktisk hende at det hadde vært klokere av Sindre å holde seg bak, men da risikerer han jo også å slippe andre biler forbi seg, muligens. Så han er på vei oppover i feltet, Sindre Setsås, så ser det som han gir full gass. Absolutt. Verdensmester fra 2018 og 2019, altså Sindre, så han er det mange som har mye respekt for her på banen. Men det er jo også, også poeng for begge finaler, så det vil jo være en fin balansegang der. I tillegg så har du jo pengepremier å kjøre for i hovedløpet, hvor da førsteplassen får 6000, andreplass 4, tredjeplassen får 2000, og 1500 for fjerdeplass, og 1000 kroner for femteplass. Så det er jo litt, det er litt ekstra motivasjon for å vinne hovedløpet her. Det er godt poeng. Det er mange insentiver for å både gi gass og tenke litt taktisk her. Hvis vi ser på mesterskapssammendraget da, hvordan det premieres, så vinner faktisk Norgesmesteren i år som krones. Den blir også en heldig vinner av 50 000 kroner. Og andreplass får 20 000, tredjeplass 15 000, og så ruller det på, tapper av litt nedover til tiendeplass, som også stikker av med 1000 kroner for tiendeplass i sammendraget i år. Så det er flere faktorer å ta med i betraktning her, og så må vi også huske på, vi som sitter og bare ser på, egentlig, at det foregår mye opp i hodet på disse førerne når de er på banen. Det ser kanskje ikke så stressende ut for oss som sitter og ser på, men her er det intenst fokus over lang tid, og du må gjøre utrolig mange vurderinger i farta. Ja, absolutt, og det er vanskelig. Det er en veldig krevende bil å kjøre også, og spesielt så fort som disse gutta kjører. Og jentene også. Vi har tre jenter med i Sim Racing Grand Prix. Det begynner å tette seg til litt foran i tet. Oskar får ikke noen særlig luke til Carl Fredrik Hershaug, Glenn Kay og Benjamin. Og se her. Det er Dennis Bjerke, Markus Myrseth og Sindre Furuseth om denne berømte åttendeplassen. Ja, oi, der snurres faktisk Dennis Bjerke. Den var ikke pen. Og så blir det litt klabb og babb ut derfra igjen. Men det betyr at er det Sindre som har tatt den plassen da? Det er Espen Erlandsen. Espen Erlandsen, ja. Ligger nå foran Sindre Furuseth på den åttende plassen. Det blir spennende om denne åttende plassen, den notoriske åttende plassen. Sindre Furuseth er altså bare noen få tideler bak Erlandsen som ligger på åttende for øyeblikket, og dermed kan sikre seg pole position for hovedløpet hvis han holder seg der. Dennis Bjerke har brutt løpet. Han står i depoet. Nei, elendig start på sesongen for Dennis da, som så til å bli snurret der, men vi får se om vi får en reprise på det etter hvert. Kan det hende at han har hatt for mange incidentpoeng? Det er jo sånn her på iRacing. Vi har en incidentlimit på 17, og en incident får man... Kan man få flere sånne incidentpoeng som bygger seg opp i løpet av løpet? Man har 17 hvert løp før man får en drive-thru-straff. Og man får 1 poeng hvis man er utenfor banen, så får man 2 poeng hvis man snurrer, og så får man 4 poeng hvis man har kontakt med en annen bil. Og da skal det ikke så mye kontakt til før man risikerer å få en straff. Her skal vi få reprisen. Jeg vet ikke om han ble truffet der, eller om han rett og slett snurret selv. Litt vanskelig vinkel å se det fra, men det ser for meg ut som at Dennis Bjerke får en bil på innsiden som treffer han på hjørnepanelet venstre bak. Nei, kjører han bare ut og stopper. Her har vi to side om side. Det er Benjamin Fuglesang, regjerende mester, mot Carl Fredrik Hershaug. Der Sindre Setsås rett bak. Sindre Setsås jobber seg oppover han. Det er side om side her, om denne tredjeplassen. Så får Benjamin en liten dytt der av... Er det Hershaug det? Og da taper Benjamin en del plasseringer ned på 7. plass. Dennis Olsen nå på 6., Jarl Tein på 5., Sindre Setsås nå på 3., opp forbi Carl Fredrik Hershaug. Og da er Sindre Setsås tilbake på 3., da. I det vi går ut på runde nummer 6. Altså 2 runder igjen å kjøre. Oskar Bixrud har fått en solid luke nå ned til Glenn Kay på 2. plass. Da er det Sindre Setsås på 3. Vi skal få reprisen her.
Her har vi en inboard fra Carl Fredrik Hershaug. Kjører på benene, føler seg. Ja, kjører rett og slett på han bakfra. Og da taper også Carl Fredrik en plass på det. Ja, det straffer seg for begge, men aller mest for Fuglesang. Men derimot er Benjamin Fuglesang nå i posisjon til å starte som nummer to i det berømte hovedløpet, hvis han holder seg på den plassen han ligger på nå. Han har et lite sekund med knapt opp til Dennis Olsen på sjetteplass. Men det liker ikke å måtte si det, men atter en gang så ser det som at Carl Fredrik Hershaug lar seg knekke litt under press. Altså. Han gjør en feil der som kan koste både han og Benjamin Fuglesang dyrt. Det kunne blitt vesentlig verre. Kommer relativt heldig unna det, men det er for dårlig på den nivå vi er på nå. Så vi håper Carl Fredrik får ned pulsen og fokuserer på å kjøre pent og pyntelig. Ja, så har vi jo dommere som går gjennom hele løpet i etterkant, går gjennom protester. Man kan jo sende en protest på førere. Vi har da tre dommere som kommer til å gå gjennom de protestene og legge til eventuelt tidsstraff. Og så får man altså sånne prikker som er nytt av årets sesong. Så hvis man får mange nok prikker i løpet av en sesong, så kan det hende at man må stille bakerst i kvalifiseringen, eller etter kvalifiseringen. Her skjer det ting. Kampen med løfteplass. Oi, bil nummer 41 snurrer ut. Det er Thomas Torp. Thomas Torp taper mange plasseringer der. Faller nedover, men ser til å komme inn igjen på en 16. plass. Vi får opp en reprise av hva som skjer med Thomas Torp der da. Sett som han lar seg skremme rett og slett av å få en bil på innsiden. Bremser nok litt hardt og mister balansen på bilen og snurrer dermed ut. En såkalt halfspin det der kommer seg raskt videre, men taper voldsomt med fart og plasseringer. Skal vi se, nå kommer de ut på siste runde. Vi har bil nummer 45 her i bildet. Det er Mathias Havdal. Ligger rett bak Anders Myhre. De har byttet team i år og har jo vanligvis kjørt for Team Bergen. Nå kjører han for MB. MB Racing Nordic. Og Anders Myhre, han har en tredjeplass han i Simracing Grand Prix. Et løp, enkelt løp, som sitt beste resultat. Det er en mann som har vært på pallen. Det ser jo altså ut til at Oskar Bikstrup blir den som tar dette sprintløpet, Tommy, og med det de 1000 kronene. Han har jo nå fått en luke på over et 1,5 sekund til Glenn Kay. De 1000 kronene fikk han i kvalifiseringen. Det stemmer. 1000 kroner her, 1000 kroner der. Men det er i hvert fall 25 poeng som han får med seg i sammendraget, og det, da vil han jo selvfølgelig lede. Han får jo også poeng for topp 5 i kvalifiseringen. Så han vil da stille i hovedløpet som mesterskapsleder. Men se på rundetidene forrige runde, så var det faktisk Sindre Setsås som var raskest. Han var et tidel raskere enn Oskar, og et par tidel raskere enn Glenn som foreløpig ligger på andre. Og her har vi nummer 78 i bildet. Det er Glenn Kay, det. Og her er lederen i løpet. Oskar Biksrud startet på pole position. Nå har han bare noen svinger igjen før han kan vinne det aller første løpet i Simracing Grand Prix 2021. Men det kommer jo selvfølgelig et løp til etterpå, hvor det deles ut mer poeng enn i dette. Det er altså 25 poeng til vinneren her, og så er det 50 poeng til vinneren i hovedløpet. Så det er poengene dobles når vi kommer dit. Men Oskar Biksrud, han drar på han helt til mål. Kommer ut av siste svingen her og vinner sprintløpet på Circuit of the Americas. Blinker med lysene. Oskar Biksrud vinner for Coanda Simsport Junior Team og Even. Team Even. Så blir det... Klar, Tommy. Så blir det Glenn Kay på andreplass foran Sindre Setsås, som har startet solid han. Klart å kjøre seg opp igjen etter denne fryktelig dårlige starten. Så blir det Hershaug på fjerde, Jarl Tein på femte, Dennis Olsen på en sjetteplass, Fuglesang på sjuende. Og Marius Erlandsen, han tar åttendeplassen han og kommer til å starte i pole position i dagens hovedløp, som skal da være dobbelt så lenge som dette løpet, altså 14 runder. Kommer de fleste over mål her til slutt? Ja, det var et interessant stikk i siden, det fra Oskar Biksrud, som jeg vil egentlig si han dominerer dette løpet. Han kommer trygt og fint i mål som førstemann. Han har vist seg verdig nå til å virkelig kunne kjempe om mesterskapstitteren.
Vi ser vi Absolutt. setter oss og gjør en liten gest i å kjøre forbi. Oskar Bikstrud er meget tydelig der på innrunden. Spørs om det lå noe i det. Viser at han skal ikke få noe gratis videre. Her har vi altså resultatene. Det ble kjørt 20 runder her på Circuit of the Americas, og det er Oskar Bikstrud som startet sesongen best. Han vinner dagens løp for Quanah Junior Team og Team Even. Så har vi Glenn Kay på andreplass for Ember Racing Nordic, før Sindre Setsås komplementerer pallen på tredjeplass for Core Sim Racing. Carl Fredrik Kjærsag, han ble nummer 4 foran Jarl Teien nummer 5, og Dennis Olsen på sjette. Veldig sterkt der av Ember Racing. Så er det Benjamin Fuglesang som blir neste Quanah-fører på 7. Og Espen Erlandsen, han blir nummer 8 og kommer dermed til å starte hovedløpet fra pole position. Sindre Furuseth blir 9, og Markus Myrseth blir til slutt nummer 10. Så har vi Anders Myhre. Han ble nummer 11 til slutt foran Mathias Havdal på 12. Disse har jo hatt en del fighter i tidligere sesonger. Torkald Peder Nordstrand på 13. Roger Fjeldstad Kristiansen blir nummer 14 foran Thomas Vangen på 15. Thomas Torp blir nummer 16 foran Christian Skomlin, Nils-Erik Isaksen, Steffen Gjelvik og Marius Engebretsen tar siste plassen innenfor topp 20. For Anders Bærven blir nummer 21 foran Idar Gjerdevik på 22. plass, Kjetil Larsen blir nummer 23, Øyvind Rask Olsen på 24. Kim-André Strøm blir nummer 25, Mats Borge Andersen 26, han kjørte seg heftig oppover i feltet. Marius Berg ble nummer 27, Jakob Behren 28, Frank Tore Larsen 29 og Simen S. Hagen, han tok 10 plasser av nå og ble nummer 30. Christian Takarts ble nummer 31, Thomas Grundell 32, Flemming Rummeloff 33, Håvard Kollen 34, Martin Aude 35, Sindre Silva på 36, etterfulgt av Petter Leirhold, Dennis Bjerke som måtte bryte, og det samme måtte Jo Vegard Goderstad på 39, og Kim Salvesen på 40. Så det vil også ha Glenn Kay, han er den som hadde raskeste rundtid på 2.8 blank. Da skal vi se om vi kan få vinneren av sprintløpet til et intervju. Han sitter klar i boksen. Vi skal få prate med Oskar Bikstrud og høre hans tanker rundt dette sprintløpet. Oskar har jo da tatt pole position i kvalifiseringen. Så vant han nå sprintløpet. Lå i tet hele løpet. Var i en duell i første svingen. Venter vi på Oskar Bikstrud inn i intervjubåsen her. Han kommer vel snarlig. Her har vi Oskar. Vær så god, Joakim. Take it away. Take it away. Hei, Oskar. Du hører oss greit? Jeg hører dere. Så bra. Gratulerer med seier i første sprintløp i sesongen. Kan du på 30 kjappe sekunder ta meg gjennom hvordan løpet gikk for din del? Nei, det gikk jo bra. Jeg hadde en bra start og gikk ut i front. Og da var det egentlig bare å prøve å holde hodet kaldt og ikke gjøre noe feil. Noe som funket bra. Så jeg de bak begynte å fighte. Da fikk jeg litt luke der. Men så begynte Glenn Kay å ta litt inn på meg. Og så ja, det var egentlig bare å refokusere og prøve å sette raske runder. Det funket jo bra. Ja, det vil vi absolutt si funket bra. Jeg tror til og med det funket best av alle ut på der, så det var en imponerende brag du gjorde der. Det blir veldig spennende å følge med nå i hovedløpet. Hva tror du om å starte på 8. plass, i og med at topp 8 nå snus til hovedløp? Det blir jo selvfølgelig mer action, så det er vel målet å prøve å holde seg unna incident og bare prøve å tjene plasser når jeg har mulighet for å score bra poeng. Ja. Har du planer om å prøve å vinne dette løpet også, eller har du tenkt at du skal safe noen poeng inn i mesterskapet? Det vil jo selvfølgelig vinne, men det er jo om å gjøre å være konsistent og få med seg poeng av alle løp, så få se an litt situasjonen. Ja, absolutt. Ja, det blir veldig spennende å følge med videre, Oskar. Det var et utrolig solid gjennomført første løp. Vi er spent på hva som skjer i hovedløpet. Kan du skal snart få gå. Jeg vet du har et løp som starter snart, men kan du også fortelle litt om hvordan du må forberede deg til et sånt løp? Hva krever det av deg som utøver å være klar mentalt og fysisk for både sesongen og hvert enkelt løp som det er? Det er jo selvfølgelig mye trening og mye effektiv trening for å få inn nok runder og være komfortabel på både banen og i bilen. Og ja. Hvor mye tid vil du si at du bruker på det før ett løp? Det kommer an på hvordan bane. Hvis det er en
vanskeligere bane så bruker jeg jo selvsagt mer tid, men på en lettere bane så bruker jeg litt mindre tid. Her er det litt sånn midt imellom, for det er noen vanskelige svinger og ja. Jeg skjønner. Så på, men du går på skole til vanlig, ikke sant? Og så gjør du dette her som egentlig en hobby, men også en veldig seriøs hobby, hvor du også kan til og med tjene en del penger i år. Hvordan er den balansegangen? Det er jo det å få prøvd å klemte inn simtrening med tanke på skole, for jeg kom jo hjem rundt ja, 3-3:30 hver dag, så da er det å få gjort ferdige lekser og øve til prøver, og så er det å sette seg i simmen. Det er lange dager. Skjema. Lange dager, ja. Ja, det blir spennende. Du får fortsette treninga, du, og så gleder vi oss til å se deg i hovedløpet. Skal vi gjøre det vi kan for at flere skal kunne leve av simracing. Da kan du gå videre, Oskar. Du skal gjøre deg klar til løp, og vi gleder oss. Takk for at du tok en prat med oss. Tusen takk. Det var Oskar Bikstrud, vinneren av det første sprintløpet i år. Han skal starte i 8. startposisjon. Det blir spennende å se hva han kan gjøre derfra. Og nå skal de altså kjøre et løp på 14 runder. Det var i ca. 30 minutter. Og her kommer det til å bli mye drama. De er nå ute og kjører litt oppvarming. Gjør seg klar. Nå må de ha litt mer fuel i bilen. Og det blir også litt varmere ute på banen. Det blir viktig å håndtere dekkene. I løpet av disse 30 minuttene så blir det slitasje på dekkene, og man merker det spesielt mot slutten. Bilen begynner å bli litt mer overstyrt. Litt mindre feste bak. Og det merker man spesielt i den raske svingen som disse førerne er på veien i nå. Utgangen av den er det lett at man kan komme litt sidelengs. Så det er et moment som vi kommer til å se i løpet. Man må kjøre litt smart. Ta vare på dekkene. Samtidig så skal man jo kjøre så fort som overhovedet mulig. Så det er en hårfin balanse. Vi har fine kameravinkler her. Ja, hva tenker dere om sprintløpet? Kommer en av disse som starter først til å vinne? Vi har altså Espen Erlandsen på pole foran Benjamin Fuglesang. Vi tenker om hovedløpet sikkert, i og med at vi akkurat har sett sprintløpet, men jeg... det er helt riktig! Jeg har bare presisert det for alle i publikum, men ja, jeg gleder meg til å se hva som skjer i dynamikken med at den som nå kom på åttendeplass, og dermed har i teorien da, kjørt litt tregere hver eneste runde, har litt dårligere tempo enn de som nå vil starte på åttendeplass og oppover. Den raskeste bilen på banen fra sprintløpet blir jo nå nummer 8 og må slå seg oppover. Det var derfor jeg også spurte Oskar om hva han tenkte om det, om han hadde lyst til å safe noen poeng eller om han hadde lyst til å vinne. Og det er jo fullt innforstått at det er det dummeste spørsmålet å stille en racer, men jeg ville se om han hadde noe psykologisk der som definerer hva han fokuserer på. Det virker som at han har fokus på sammendraget, men det er klart alle her ute vil vinne løpet, og jeg tror det kommer til å vise seg, disse fra 8., 7., 6. og så videre, at de kommer til å slåss for å komme seg fremover så fort som mulig. Og det vil de også måtte gjøre for å hindre at de bak dem også tar innpå. Klart blir det krøll i første sving her, for eksempel, da er alt snudd på hodet, da må vi rett og slett ta en ny status når det har skjedd, og det kan også skje hver eneste gang. Så jeg skal love deg at folk holder litt ekstra hardt i rattet inn i første svingen her. For vi vet hvor viktig sprintløpet er, med tanke på at du får jo poeng i sprintløpet, men det danner jo også startposisjon til hovedløpet, så skulle du få være uheldig i sprintløpet og tape i 30 plasseringer, så ødelegger det enormt mye for sammendraget. Mens nå har de allerede sanket litt poeng, nå kan de gå ut og virkelig kjempe om disse plasseringene i hovedløpet. Og det er jo også pengepremier her å vinne, det er jo 6000 til førsteplassen som jeg har nevnt tidligere, og så er det 4000 til andre, og så går det litt nedover til femteplass, og topp 5 får jo pengepremier i dette løpet, så jeg tror vi kommer til å få litt mer spisse albuer, og selv om det var jo bra drama i sprintløpet også, men jeg tror det kommer til å bli mye aksjon her. Det jeg er veldig spent på er, hvor aggressiv kommer Sindre Setsås fra sjette posisjon til å være? Vi ønsker han å komme seg så fort opp som overhovedet mulig til å kunne få den luka frem til Oscar og Glenn som da kom foran han i sprintløpet. Det blir spennende å se. Ja, helt enig. Sindre, han har jo kjørt med dette formatet i mange løp i VM.
Men jeg tror han vil tro han ønsker å komme seg opp på den førsteplassen. Kommer nok til å gi alt for det. Men da må han ha en bedre start enn det han hadde i sprintløpet i stad. Det ødela jo en del av sprintløpet for han. Ja, hva tror du skjedde der? Nei, men denne bilen her, så man må ikke slippe clutchen for fort. Vanligvis kjører en del førere med dual clutch på rattet, som gjør det litt enklere, men du må slippe clutchen litt inn. Jeg tror Sindre etter slett slapp clutchen litt for fort og fikk hjulspinn. Vi skal ta en titt på startgriden. Det er Espen Erlandsen altså som starter pole position foran Benjamin Fuglesang. Og så er det Dennis Olsen på tredjeplass foran Jarl Teigen på fjerde. Så er det Carl Fredrik Hershaug på femte foran Sindre Setså, som vi akkurat pratet om, i sjette startspor. Så har vi Glenn Kay fra 7. og Oskar Bixrud på 8. Det er de topp 8 som ble snudd. Og så har vi Sindre Furuseth fra 9. startposisjon. Og så har vi Markus Myrseth på 10. Anders Myhre starter i 11. foran Mathias Havdal på 12. Carl Peder Nordstrand starter fra 13. plass foran Roger Fjelstad Kristiansen på 14. Thomas Vangen fra 15. Thomas Torp på 16. Kristian Skomlien på 17. Og så har vi Nils Erik Isaksen fra startspor nummer 18. Steffen Hjelvik 19, Marius Engelbretten 20, Tor Anders Bærum 21, og så kommer resten opp på skjermen, for vi er i gang med det andre løpet. Hovedløpet er i gang, og det er grønt flagg. Starten har gått, Espen Erlandsen har en kjempestart, og lenger bak det ser ut som Sindre Setsos har fått en knallstart også, i det de kommer inn i første svingen. Og se hvor mange biler som skal gjennom der, så er det en snurring. Der er mye kontakt lenger bak der, det skjer masse. Vi skal se om vi kan få en reprise av den litt senere, men i starten, i tet, er det Espen Erlandsen som har stukket ifra, og det er Dennis Olsen, det er ikke. Det er Carl Fredrik Hershaug som har tatt andreplassen, og han ligger foran Benjamin Fuglesang som har tapt en plassering. Sindre Setsås, han ligger oppe på fjerde, og så skjer det noe lenger bak der. Skal vi se, vi ser det der. Her har vi Benjamin i bildet. Det var en MB-bil, og så er det en Park Farmé-bil her, Simen Nes Hagen, som også får en snurring. Det skjer mye her på den første runden. Men Espen Erlandsen, han leder fortsatt. Men Carl Fredrik Hershaug er rett bak han. Vi ser det her i bildet. Carl Fredrik nå går side om side med Espen Erlandsen. Skal han gjøre et forbikjøringsforsøk her? Det gjør han. Viser seg inn på innsida, side om side. Og tar den også. Det vi Sindre setter oss der også på innsida av Benjamin Fuglesang. Sindre, han venter ikke. Han slår til med en gang. Ligger nå side om side med Benjamin. Mens Carl Fredrik Hershaug har tatt teten. Og Sindre her går på innsida av Benjamin. Det er fantastisk racing her på den første runden, men Benjamin gir seg ikke. Det er fortsatt side om side mellom han og Sindre Setsås. Det er mesterduellen vi har her. Begge to har vunnet Simracing Grand Prix som de eneste. Og de ligger her side om side og kjemper om tredjeplassen i dette hovedløpet. Det er første gang de deler en bane, og de er mestere som sagt begge to. Får vi se hva de klarer å utrette her. Benjamin skviser seg om bil nummer 21 der. Og det er Sindre Dennis Olsen. Sindre Setsås tar det første lille stikket i mesterduellen ved å kunne kjøre forbi Benjamin der, mesterlig utført. Og Dennis Olsen, han er også en som gir 100. Han viser seg nå på innsida av Benjamin. Det er en rå forbikjøring det av Dennis Olsen. Men det er ikke over enda. Det er side om side. Dennis Olsen på ytteren av Benjamin Fuglesang. Gjennom messen her også. Åpner også døra for bil nummer 6, som er Jarl Teigen rett bak der. Han kan også bruke denne muligheten til å snike seg forbi hvis disse to skal ligge og krangle lenge. Men det er Benjamin som klarer å holde seg foran Dennis Olsen, men da har det blitt en luke fram til Sindre Setsås. Og Jarl Teigen er under enormt press fra Oskar Bixrud her, ser det ut som. Bixrud ligger helt på bilen til Jarl. Og her er det Carl Peder og bil nummer 20, Anders Myhre. De ligger side om side. Carl Peder dytta faktisk borti Anders Myhre på rettstreka der. Det er Thomas Vangen som ligger rett bak dem. Foran i tet har Carl Fredrik Hershaug fått en liten luke. Vi ser det på skjermen av ca. 6 tideler ned til Espen Erlandsen. Kommer Anders Myhre på innsiden av Carl Peder Nordstrand. Bremser han sent nok da, gjelder å bremse senest.
Og så låser han. Og da mister han utgangen. Carl-Peder må utenfor banen. Han tar den plassen. Men utenfor bildet også så har Sindre Setsås tatt over andreplassen fra Espen Erlandsen. Oi. Da kan han begynne. Og så skjer det en smell her. Marius Engebretsen. Snurrer Thomas Torp der, ser det ut som. Marius Engebretsen så ut som han touchet bort til Thomas Torp og forårsaket en snurring. Det ser dessverre ut som at Thomas Torp må bryte løpet. Det som han parkerte der, ja. Hadde nok noen skade på bilen. Og da blir det ikke mange poeng. Det er altså topp 25 i dette løpet som får flere poeng enn de fra 26. og nedover. 26., 27., 28. og nedover får ett poeng. Man må være topp. Få en reprise av starten også, Tommy. Her kommer den. Her ser vi første svingen. Skal vi se hva som skjedde her. Her er det en bil som står feil vei allerede. Ja, det er en vrien første sving på denne banen. Raskeste mann forrige runde, det var Sindre Setsås det. Tok tre tideler på Carl-Fredrik Hershaug. Her har vi bil 51 i bildet, det er Isaksen. Oskar Biksu som vant sprintløpet er fortsatt på en 7. plass, men ikke mer enn 3 sekunder bak lederen Carl-Fredrik Hershaug, så det er alle muligheter for å jobbe seg oppover. Han har altså Jarl Teien, Dennis Olsen, Benjamin Fuglesang, Espen Erlandsen, Sindre Setsås og Carl-Fredrik Hershaug foran seg, Oskar. Det er tett i tett. Det har blitt en ganske stor luke fra Sindre ned til Espen Erlandsen. Espen Erlandsen sliter litt med tempo i forhold til de i tett her. Sindre Setsås, han lukker den avstanden til Carl-Fredrik hele tiden. Skal vi se om vi kan få bildet foran her i tet igjen. Her har vi Carl-Fredrik Hershaug foran Sindre Setsås. Dette er kampen om førsteplassen og 6000 kroner. Her skal vi få en reprise fra Simen Næss Hagen, som ser ut som han blir påkjørt her. Og taper en del plasseringer på det. Litt ekstra surt for Simen Næss Hagen, som i forrige sesong slåss om denne færrest incident-poeng-prisen. Det handler om å kjøre ryddigst gjennom en hel sesong. Den ryker nok allerede der for Simen. Ja, det ligger litt prestisje i den også. Det er altså 1000 kroner som deles ut til den som har færrest incident-poeng i løpet av en hel sesong. Men nå, Sindre Setsås, skal du gjøre et forsøk allerede inn i sving 1. Ligger rett bak Carl-Fredrik Hershaug. Går ikke forbi helt inn da. Hvis vi kjenner Sindre rett fra tidligere sesonger, så kommer han til å ligge der og stresse Carl-Fredrik Hershaug til Carl-Fredrik gjør en feil. Det er også en måte for en metode for Sindre hvor han eliminerer risikoen, eller i hvert fall reduserer den, sånn at han kan kjøre forbi Carl-Fredrik på en tryggere måte enn ved å måtte satse alt inn i en sving. Er kynisk og iskald Sindre Setsås som regel. Får se hvordan han går frem her. Her har vi påkjørskjern igjen av Thomas Torp. Det er som du sa, Joakim. Ser ut som han blir påkjørt bakfra der. Av Marius Engebretsen. Kan det hende, kommer litt an på tempo til Sindre kontra Carl-Fredrik også. Vet at det er ganske mye slipstream i disse bilene. Det vil si at man tjener en del på langstrekka ved å ligge bak bilen foran. Da ligger man i det luftrommet, mens disse bilene har ikke så mye downforce, så man taper ikke så mye på det i svingene. Du skal være en del raskere for å klare å dra ifra, så det blir spennende å se om Sindre velger å prøve å ta seg forbi Carl-Fredrik, eller om han bare ligger der og prøver å ikke fighte for mye for å holde den lille luka de har ned til Espen Erlandsen. Oskar Biksrud er nå oppe på 6. plass foran Jarl Teien. Glenn Kay er nede på 9. Sindre Setsås viser deg fram litt, og det gjør at Carl-Fredrik kanskje har bremst litt sent. Vi følger denne teten. Du, Tommy, kan ta en titt i vår teamspeak. Det er vi Sindre da. Iskall i blikket som alltid. Han skviser noen feil ut av Carl-Fredrik her, som går litt bredt også i den svingen. Skal gjennom den lange dobbelhøyren. Eller å holde bilen balansert og ikke få en sladd i utgangen, for det kommer også en venstresving rett etter her. Inn i neste siste sving på banen. Sindre bremser litt senere enn Carl-Fredrik. Carl-Fredrik holder høyere tempo gjennom. Det gjelder her for Sindre å hente mest mulig høyde, og han bremser sent inn på Carl-Fredrik.
best mulig høyde for å få høyest mulig fart nedover rettstrekka her over startmål. Ja, det er denne T1-duellen vi fortsatt følger med på. Benjamin Fuglesang er på tredje. Og her har vi Dennis Olsen rett bak Espen Erlandsen. Så er det Oskar Bikstrud ligger bak disse to også. De er side om side inn i denne svingen, ut på langstreka. Så kommer Oskar Bikstrud der også. De er tre i bredden, to i bredden nå. Dennis Olsen oppe på fjerdeplass. Følger etter hverandre. Prøver å få slipstreamen. Hvem bremser tjenest inn i denne svingen nå? Espen Herlandsen går på ytteren han. Og tar tilbake plassen. Da beholder han fjerdeplassen, mens Oskar Bikstrud har klart å komme seg opp på femte der, forbi Dennis Olsen. Da har Oskar klatret til plass, og så går Dennis på innsida. Dennis Olsen en iskald manøver på innsida der. Først må han klare å holde dette, han har ytteren inn i neste høyresving, som er lang. Så ble det litt drama lenger bak der også, litt kontakt i utgangen av svingen der. Men Oskar ser ut til å ha femteplassen, men Dennis Olsen, han kan kjøre Porsche. Han er en rå fighter, han. Tar de lukene han får. Og ligger helt bak, tett på Oskar nå. Oi, en snurring lenger bak i feltet. Det er en Fox-bil, det. Fox Gaming. Thomas Vangen snurrer, usikker på om han gjorde det på egen hånd. Det så nesten sånn ut. Er det Sindre Furuseth? For hele media. Kommer på innsida her. Jeg ligger på åttendeplass. Har Glenn Kay med seg. Glenn Kay prøver å komme opp på siden der. Men jeg tror Sindre skal beholde denne åttendeplassen. Ja da. Klarer det Sindre Furuseth. Han har to MB. Biler rett bak seg. I form av Glenn Kay og Anders Myhre. Får han en liten luke. Snakk om noen meter. Er det vi definerer som luke her i Simracing Grand Prix? Det holder det. Ser vi fortsatt fremitet på resultatlista at det skiller kun to tideler mellom hva Fredrik Kershaw og Sindre Setsås. Sindre vet han har god tid, vi er på runde 6 av 14. Sindre trenger ikke å kjøre forbi rett før mållinja han, hvis han skal være så kynisk. Han kommer nå, utenfor bildet. Vi ser det der akkurat. Sindre Setsås, han går opp i tet. Han er forbi Carl Fredrik Kershaw. Får vi se om vi får en reprise på det. Men bak dem også nå er Benjamin Fuglesang. Han har kommet seg opp. Han har to tideler raskere enn disse på forrige runde. Og nå som de bytter litt plasseringer, så er han plutselig der. Dette håper også å få Benjamin Fuglesang bak der. Han har kommet litt tettere på. Skal vi få en duell mellom disse tre da? Benjamin viser seg frem på innsiden av Carl Fredrik Kershaw for å stresse. Han vil nok nå prøve å ikke la Sindre stikke av gårde. Har fått noen meter nå med en gang Sindre Setsås. Nå setter han inn støte. Dette spiller rett i hendene for Sindre. Sindre trenger noen fantastisk solide runder her nå for å åpne opp den luka. Biter tennene sammen. Og her har vi Glenn Kay på innsida av Sindre Furuseth. Denne gangen så ser det ut som han skal klare det, men de er fortsatt side om side. Så toucher de litt der. Her har vi Glenn Kay. Prøver å komme seg forbi Sindre Furuseth, men han gjør en strålende jobb med å forsvare seg.
Vil tro den bakre langstreka vil være den beste muligheten. Kan være det i hvert fall, men da må han ligge tettere på. Har tre tideler bak, så skal det være en fin mulighet. Men ligger litt for langt bak nå, Glenn Kay. Har en 4,5 tidel opp til Sindre Furuseth. Raskeste mann på banen forrige runde, det var Oskar Biksrud som ligger på femte. Mens den raskeste rundetida er det Karl-Fredrik Nordstrand som har tatt 2-0 opp til 7. Skal Biksrud opp en plassering, han kjørte forbi Espen Erlandsen utenfor bildet. Der er Oskar oppe på fjerdeplass, ja. Da har vi dessverre gått glipp av det på sendingen her. Tar opp jakten på teamkompis Benjamin Fuglesang på tredjeplass da. Det vi stadig følger denne kampen om åttendeplassen mellom Sindre Furuseth, Glenn Kay, Anders Myhre. Også byttes det flere plasseringer her. Espen Erlandsen har tapt et par plasseringer til både Dennis Olsen og Jarl Theien. Det var litt sammenstøt mellom han og Dennis Olsen. Her har vi Dennis Olsen i bildet foran teamkompis Jarl Theien. Og her ser vi også Espen Erlandsen i bil nummer 4. Ser vi at luka mellom Sindre Setsås og Carl Fredrik Hershaug, den har blitt litt mindre faktisk. Sindre jobber nå alt han kan for å strekke ut en liten luke. Carl Fredrik Hershaug ser ut til å henge på relativt greit foreløpig. Det er ca. 7 tideler mellom dem. Det er altså utenfor bildet, men første og andreplassen da. Ser dem så vidt her. Se hvor jevnt det er enda. Vi er på runde nummer 8 av 14. Første halvdel av løpet er altså over. Og nå blir det spennende å se om Sindre klarer å holde dette tempo oppe. Hershaug har krypet litt innpå. Men det er en snart opp i 8 tideler mellom Sindre Setsås og Carl-Fredrik Hershaug. Her har vi Sindre Furuseth. Og der kom Glenn Kay forbi. Gjorde han ikke det da? Han smatt på innsida der. Det er nå side om side ned denne bakre langstrekka. Hvem bremser senest? Vi er onboard med Sindre Furuseth. Har Glenn på ytteren der. De er fortsatt side om side. Sindre Furuseth og Glenn Kay. Det ser ut som Glenn tar den. Og da er han oppe på åttende. Og så skal Sindre... Og så skjer det noe! Blir en halvsnur på Sindre Furuseth her. Jeg vet ikke om det var noe kontakt. Jo, det ser ut som han fikk en liten dytt av Anders Myhre. Skal vi se om vi får det i reprise. Her har vi de to. Kommer Sindre Furuseth tilbake forbi Anders Myhre. Han får en litt dårlig utgang, og da er Anders Myhre side om side med Sindre igjen. Her skal vi få reprisen. Får en liten touch der av Anders Myhre. Det er heldig at Sindre ikke treffer bilen foran seg også. Det var en touch fra Anders Myhre. Vi får se om Sindre velger å protestere på dette etter løpet. Det er jo en mulighet. Kan det fort bli en straff til Anders Myhre. Avstanden i tet er på 8-10-deler enda. Da vil lederen Sindre sette oss. Altså strukket ledelsen med halvannet tidel siden vi sjekket innom sist. Dra litt fra med andre ord. Det fordelen som Carl-Fredrik Hershaug og Benjamin Fuglesang kanskje har nå, er at de har denne lille luftlomma de bygger sammen for å kunne kjøre litt fortere rett frem. Ja, det er... De begynner nå, hvis de
Er de over sekundet bak Sindre, da er ikke mye slipstream igjen å hente fra Sindre sin bil. Så de må nå prøve å henge seg på. Sindre vil igjen ned til høyre. Ja, kjørte han 90 bra dette løpet, Sindre Setsås. Hadde en god start denne gangen. Tidlig opp på fjerdeplassen, og så har han plukket en etter en. Men Carl Fredrik er en rutinert fører han, og det har blitt 7 tideler. Har tatt inn litt igjen Carl Fredrik. Her har vi Thomas Vangen. Kampen om 18.-plassen, unnskyld 17.-plassen. Vi er med Dennis Bjerke. Dennis Bjerke har kjørt seg betydelig opp i feltet etter et veldig tøft sprintløp for å måtte bryte. Han er nå på 17.-plass. Han startet på 38. Og han ligger nå på 18.-plass. Det er en grei opphenting. Det er solide, det sier litt om tempo som sitter i kroppen til Dennis. Så får vi se hvor langt han klarer å komme seg opp på lista. Her har vi en annen fight. Det er Håvard Kollen. Og i bil nummer 69 der. Og det er Markus Myrseth som han kjører mot. Det var Myrseth som sto feil vei i første svingen på første runden. Startet fra 10.-plass, ligger nå helt nede på 28. Det er en liten touch mellom Mathias Havdal og Marius Engelbrigtsen der også. Han ligger nå på 11. Mathias Havdal. Marius Engelbrigtsen på 10. Engelbrigtsen kjørte opp mange plasser, han startet fra 20. startspor. Her er vi fremme i tet igjen. Sindre setter oss også ut i tet. Carl Fredrik Hershaug og Benjamin Fuglesang jager. Vi har også Oskar Bixrud bak der, som ser ut til å ha tatt litt innpå. Han er på 4. plass. 2,86 sekunder bak lederen Sindre. Det er gjerne et 8,5 tidel før de går ut på den lange strekka, og så blir det litt mindre. Sindre klarer ikke helt å dra ifra. De kjører så å si identiske rundetider, mens Oskar Bixrud var raskeste føreren på banen forrige runde. Vi ser han akkurat bakerst i bildet her, men han har litt å ta igjen. Det er ikke så alt for mange runder igjen. Vi er ute på runde nummer 10. Deltatt Benjamin Fuglesang har litt mer tempo inne enn noen steder på Carl Fredrik Hershaug. Han kommer veldig tett på. Det vitner som regel om at man skal kunne gjøre et forbikjøringsforsøk, men det spørs om Benjamin avventer, eller hva tenker du, Tommy? Det er vanskelig å få de gode utgangene på for eksempel her. Det gjelder å ligge så tett som mulig, skal man ha en sjanse inn i første svingen. Ja, da vil Benjamin vise seg veldig diskret, men litt frem på innsiden til Carl Fredrik Hershaug. Det han la seg litt til venstre før svingen, det er for at Carl Fredrik skal se han i speilet det. Det er et lite psykologisk triks, han gjør det igjen. Her kommer han, Benjamin. Ja, gå på innsiden av Carl Fredrik Hershaug. Carl Fredrik åpner en ganske stor luke der, spør du meg. Litt for forsiktig, men Benjamin Fuglesang tar seg mestelig forbi, altså. Da er Benjamin oppe på 2. plass. Carl Fredrik kunne nok vært litt tøffere i den duellen, ja. Det er også noe med å safe poeng i mesterskapet, som vi vet fra tidligere at Carl Fredrik alltid har hatt fokus på. Han ønsker selvfølgelig å vinne enkeltløp, men er drevet av disse mesterskapspoengene, altså. Får vi se da, Benjamin Fuglesang klarer å ta opp kampen med Sindre Setsås, noe nevneverdig. Han har noen runder å gjøre det på. Det har blitt en større luke der etter at disse fighta litt. Det er jo dette offret man gjør da når man går inn i en fight. Da vet man at bilen foran får en liten luke fordi man bruker litt tid på å komme seg forbi. Og Sindre Setsås, han satt raskest runde til også han forrige runde. Så på den runden altså, han var raskest forrige runde. Så Sindre kjører fort. En liten maktdemonstrasjon vil jeg si fra tidligere mester Sindre Setsås, som glimret med sitt fravær i forrige sesong, men altså har returnert. Han ønsker å få klistermerket med nummer 1 på sin bil igjen. Benjamin Fuglesang har det i dag. Han ble norgesmester i forrige sesong. Han er nå på 2. plass, og 1,5 sekund skiller dem altså. Ja, vi har jo snakket mye om denne mesterduellen, og den får vi definitivt. Ja, den leverer til forventningene i forløpig. Vi har også sett Setsås og Fuglesang knive litt ute på banen, og det må jeg si var deilig å se at det er litt spissealbum mellom de to. Sindre Setsås tok det første stikket, men Benjamin er sulten han. Her har vi Carpeder Nordstrand og Glenn Kay. Kjemper om denne 8. plassen.
Vi har Carl Pedersen var hakket raskere forrige runde. Glenn Kay er en rutinert fører. Disse to hadde jo også en kjempeduell på Interlagos i fjor. Så disse to har vært i en duell før de. Den gang var det Carl Pedersen som stakk det lengste strået. Her har vi Mathias Havdal foran Anders Myhre og Sindre Furuseth. Demper om den 11. plassen. Sindre Furuseth er vel kanskje interessert i å demonstrere at han kan komme seg forbi Anders Myhre etter det lille uellet de hadde tidligere. Jeg vil nok ikke la den plassen gå gratis. Se Mathias Havdal kjøre defensivt inn i første svingen. Låser han også opp litt grann, og det... Oi, da får Anders Myhre en liten fordel. Han kan holde bedre tempo gjennom svingen, så kommer Sindre Furuseth bak, som også kan utnytte mulighetene. Han kommer litt etterpå nå. Se de... Anders Myhre viser seg frem i speilene til Mathias Havdal. Det er fantastisk racing her. Herlig å se bildene når de flyter gjennom disse S-ene, hvor det handler om å... Det ser jo ikke sånn ut, men man må være tålmodig gjennom de S-ene for å opprettholde farta hele veien. Hvis du angriper en av de litt for hardt, så offrer du mye tid. Sindre Furuseth har ikke herlig igjen, altså. Her har vi Sindre. Det er fokusert ut. Vi er altså ute på runde 12. Det går mot slutten av dette løpet, og så går Sindre på innsida. Det er en tøff forbikjøring av Sindre Furuseth, men taper litt i utgangen. Og det er å slippe den igjen. Så det er en liten diskredet han, men så Sindre omtrent sto i ryggen sin fordi han bremsa så hardt der. Bremsa litt senere enn de andre, og må tørke litt svette der også. Det er høy puls der for Sindre Furuseth. Prøver seg. Tok en sjans. Anders Myhre viser seg frem. Anders Myhre viser seg frem på Mathias Havdal. Og her har vi en duell mellom Carl Peder og Glenn Kay. Glenn Kay ser til å komme seg forbi... Unnskyld, Carl Peder ser til å komme seg forbi Glenn Kay, men får en liten sladd ut der. Da er Carl Peder oppe på 8. plass. Han, Carl Peder har en rå kjørestil, han gir bånd pinne uansett. Ser det gå litt stilling seg. Det er god oppskrift i enkeltløpene, spørsmålet om du holder i mesterskapet. Vi tar også dekkene litt ekstra hvis man kjører aggressivt, men det finnes flere eksempler på fører som gjør det med veldig god utfall også. Absolutt. Men her er det. Kampen om denne plassen her er i hvert fall ikke over 11. plass. Mellom Havdal, Myhre og Furuseth. Jeg noterer meg også at Oskar Bikstrup på 4. plass nærmer seg Carl Fredrik Herstad på 3. litt. Han vil definitivt opp på pallen, Oskar, så får vi se om det blir en fight mellom de to mot slutten her. Vi er altså ute på runde nummer 13. Anders Myhre lurer Mathias Havdal litt der, åpner opp veldig inngangen til en svingen for å få bedre utgang, og ligger på ytteren gjennom disse S-ene. Skal de gå side om side gjennom disse S-ene da? De prøver på det! Anders Myhre bremser litt sent der, må offre en sving, men kommer seg altså forbi. Offre en sving i den forstand at du får en vond inngang i neste, men han kommer seg altså forbi. Så har vi Sindre Furuseth på teamkompis Mathias Havdal også, side om side. Sindre kommer på innsiden. Åh, det blir tynt i neste svingene. Mathias Havdal holder seg foran. Sindre setter oss frem i tet, har strukket ledelsen sin til litt over 2 sekunder han. Legger første grep om Norgesmestertitelen, vil jeg si, rent mentalt. Han viser at han er tilbake og at han mener alvor. Har startnummer 18 på bilen, men han drømmer nok allerede om nummer 1 til neste sesong. Ja, sterkt det av Sindre Setsås har vist kvalitetene sine her. Og her har vi en duell mellom Dennis Olsen og Jarl Theien. Det er teamkompisene. Åh! Dennis Olsen, han gir ikke ved dørene. Jarl Theien tar det lengste strå forløpig. Her har vi også en fight. Her er Carl Peder Nordstrand og Glenn Kay det. De ligger side om side atter en gang. Glenn Kay på utsiden gjennom denne lange dobbelhøyren, det er vanskelig. Klarer han å holde den der, så har han fordelen inn i neste venstre, og det ser ut som han gjør, Glenn Kay. Da går han tilbake, opp på 8. plassen. Carl Peder får en liten sladd inn i svingen og holder på å treffe Glenn Kay faktisk, men unngår det. Inn i siste sving. Hva er de også ute på siste runde? Carl Peder kjører forbi Glenn igjen ut på lagstrekka. Fikk en liten sladd også. Liten sladd også Carl Peder. Kan det komme Glenn til gode nedover strekka hvis han får mer fart? Her er det tight. De er fortsatt side om side. Glenn slipper litt grann.
åpner opp sin inngang, og Carl Peder bremser for seint. Og så får Glenn en sladd ut av svingen, og har det side opp side igjen. Fantastisk racing på Kota. Og Glenn K, skal han ta denne da? Han sterkt kjørt der. Da er han foran og tilbake på åttendeplassen. Det er herlig kjørt. Vi fighter videre, ser vi fremme i tett. Sindre Setsås, han har fortsatt 2,2 sekunder ned til Benjamin Fuglesang på andreplass. Og kommer Carl Peder Nordstrand igjen på innsiden. Men Glenn Kay får en bedre utgang av svingen. Det er fantastisk racing mellom disse to. Nydelig finte av Glenn Kay det her. Ja, definitivt. Den var rå. Bremser altså litt tidligere enn Carl Peder inn i svingen, og Carl Peder kommer i tillegg dypt inn, og da har Glenn mulighet til å gjøre en bedre utgang, altså oppe på siden av Carl Peder igjen. Åh, det er tett mellom de to, og Glenn må gi litt plass der til slutt, sånn som han oppe og lukker døra rett over nesa på Carl Peder, side om side. Carl Peder snurrer! Så får Carl Peder en liten sladd her, og da er det nok Glenn Kay som tar denne duellen. Og så er det en kjempeduell mellom Hershaug og Bixrud også. Men vi skal ta Sindre Setsås til mål. Skal vi se om vi kan få Sindre i bildet. Han har kjørt et fantastisk hovedløp. Han har ikke gjort en eneste feil. Han hadde en fantastisk start. Og etterpå har han kjørt et fantastisk løp. Og Sindre Setsås, han stikker av med 6000 kroner. Og seieren i det første hovedløpet i Sim Racing Grand Prix 2021 her på Circuit of the Americas. Og det er en meget blid Sindre som tar, i hvert fall en fornøyd Sindre Setsås, som tar første stikk her fra Circuit of the Americas. Og første løp. Og så er det Benjamin Fuglesang på andre. Hershaug tar tredjeplassen og klarer å holde unna for Oskar Bixrud, som blir nummer fire. Hva skjer med Oskar Bixrud på siste runde her, Tommy? Han går inn i depoet. Kan han ha fått en straff han må gjennomføre på siste runde? Det sto et øyeblikk at Oskar Bixrud gikk i depoet over mens han kjørte over målstreken. Det er jeg faktisk litt usikker på. Han står oppført som nummer fire. Kan han ha fått for mange incidentpoeng på den aller siste runda? Det vil i så fall bli oppdatert etter at alle har kommet til mål. For da vil han sannsynligvis få en straff. Det har han fått. Oskar Bixrud har vært utenfor banen for mange ganger og flyttes ned på 26. plass. Hvis det her får resultatene, de er ikke helt korrekte. Oskar Bixrud har blitt flyttet ned til 26. plass. Men Sindre Setsås, han vinner dagens løp for Core Sim Racing. I hvert fall dagens hovedløp. Vi skal regne ut poengene etter hvert. Det er ikke gitt at Sindre Setsås leder. Ja, da hadde jo Oskar... Nå ble det jo få poeng på Oskar i dette løpet da. Så da er det nok sikkert Sindre Setsås også som kommer til å lede mesterskapet. Benjamin Fuglesang, han ble nummer to for Kwanda Junior Team og Team Even. 2,4 sekunder bak Sindre Setsås, og så er det Carl Fredrik Hershaug for MB Racing Nordic som tok denne tredjeplassen 5,6 sekunder bak. Oskar Bixrud, han ble ikke nummer fire. Den gikk til Jarl Theien, som kjører for MB Racing eSport Nordic. Og så er Dennis Olsen på femte. Espen Erlandsen ble nummer 6, Glenn Kay nummer 7, Marius Engebretsen 8, og Carl Peder Nordstrand ble nummer 9. Så beklager vi at ikke resultatene her er helt oppdatert. Vi skal se om vi kan få gjort noe med det. Anders Myhre, han ble nummer 10, Mathias Havdal 11, Sindre Fuglesang 12, Tor Anders Berven 13, Nils-Erik Isaksen 14, Idar Gjerdevik 15, Dennis Berg 16, Thomas Vangen 17, Roger Fjeldstad Kristiansen nummer 18 og Kim Salsen 19. Og grunnen til at det står litt feil på skjermen er som sagt at Oskar Bixrud han har blitt flyttet ned ettersom han fikk en var for mange ganger utenfor banen rett og slett. Og fikk en automatisk driver på siste runde, og det har ikke blitt helt oppdatert i statistikken her på sendingen. Og ta minus på plasseringen der. Jo Vegard Goderstad, han blir nummer 20. Mens Kjetil Larsen blir 21. Frank Tore Larsen, han blir nummer 22. Markus Myrseth 23. Kristian Skomlin 24. Marius Berg 25. Og Oskar Bixrud, han blir nummer 26. Flemming Rumlov blir nummer 27. Og Martin Aude, 28. Christian Takarts, han blir nummer 29. Jakob Behrens, han blir nummer 30. Petter Leierhol, 31. Håvard Holm, 32.
Sindre Silva 33, Kim André Strøm 34, Thomas Grunnell 35, Mats Borge Andersen 36, Simen S. Hagen, han blir nummer 37, Thomas Torp 38, Steffen Gjelvik 39 og Øyvind Rask Olsen 40. Det er de offisielle resultatene. Jeg beklager at det er litt feil på sendingen. Raskeste runde, det ble Karl-Peder Nordstrand som satt den på runde 3 på 208,7. Så skal vi se om vi klarer å få beregnet hvordan mesterskapet ligger an. Etter hvert. Det vil også bli lagt ut på Simracing Grand Prix. No. Vi vil ikke få sammendraget her oppe på skjermen helt enda. Det vil vi få neste gang vi ses. For vi er altså ferdig med all kjøring her fra Circuit of the Americas. Vi skal se om vi kan få en reprise på skjermen. Se om vi kan få se den siste duellen mellom Karl-Peder Nordstrand og Glenn Kay. Her får vi det en gang til. Det var denne sladden til Karl-Peder Nordstrand. Taper to plasser på den. Ja, Joakim og Henrik, det ble action som vi hadde lovt, og vi fikk denne mesterduellen mellom Benjamin Fuglesang og Sindre Setsås. De blir nummer 1 og 2 her i hovedløpet. Ja, det var utrolig spennende. Det leverte jo etter forventningene, og det er jo som lovet tidligere. Vi er et av Norges råeste racingmesterskap, rett og slett. Da har vi også fått en utrolig heftig premiepott i år med 200 000 kroner i potten, som legger litt ekstra press på alle førerne og teamene. Så det skal bli veldig spennende å se hvordan sesongen utvikler seg. Vi har fått med oss førerne fra topp 3, klare til intervjuer. Skal vi se om vi får tatt en prat med Sindre først. Han kommer snart inn i rommet her. Der har vi vinner av første hovedløp i Norgesmesterskapet 2021, Sindre Setsås, med i intervjubåsen. Ta oss kjapt gjennom løpet ditt, Sindre. Bra start, da. Jeg var egentlig veldig usikker på om jeg kom til å få 20-start eller ikke, for jeg trillet så vidt det var før det ble grønt, men jeg var heldig, tror jeg. Og så satt jeg rett bak Carl Fredrik en runde. Jeg tenkte egentlig at vi kunne prøve å dra ifra der i begynnelsen, men så han gjorde noe feil og litt sånn der, så det ble ikke så stor luke til dem bak, og så jeg Oscar og sånt prøvde å komme seg forbi opp på fjerde eller noe sånt, og da så var egentlig muligheten min til å prøve å sette opp tempo og prøve å bygge i luke, sånn at det i hvert fall bare ble tre stykker, men så dro jeg meg fra selv i front da, og da var det noe greit, og da kunne jeg jo prøve å bare øke luka og ha kontroll på når jeg hadde, når Benjamin kjørte forbi Carl Fredrik der, så fikk jeg den luka jeg trengte, og var liksom ikke så mye å bekymre seg for. Kall og kynisk som vanlig, Sindre Setsås. Vi kjenner deg jo fra før. Du har blitt Norgesmester to ganger tidligere og har returnert til startstreken. Vi snakket mye om denne duellen mellom Norgesmesterne. Du tar altså første stikk i duellen mot Benjamin Fuglesang. Var det enkelt for deg å bygge den luka, eller måtte du jobbe på? Nei, det var bare å prøve å ha minst mulig feil. Det var ikke det at jeg skulle prøve å sette opp et voldsomt tempo, for hvis man pusher over grensa, så blir dekkene fort takk for seg. Så da bare prøve å kjøre i front og prøve å gjøre minst mulig feil, og så så ut som jeg gjorde mindre feil enn den bak, så da ja, ble det større luke da, og det er jeg happy med det. Lite stikk til konkurrenten fra Sindre der, altså. En lite diskret stikk. Men det er utrolig spennende å ha deg tilbake på startstreken, Sindre. Jeg regner med at ambisjonen er å ta NM-titteren tilbake. Vi har snakket mye om dette klistermerket med nummer 1 i frontruta. Har du ligget og drømt om det i den sesongen du var borte, eller hvordan er mentaliteten din i sesongen? Nei, altså, det krasjer jo med VM sånn fullstendig sist, da. Men nå så holder jo kalenderen litt bedre, så jeg prøver å ta det tilbake da, men tøff konkurranse. Jeg var ikke pålaget i hverken kval eller sprintløp i dag, og det er sånt som kan koste et mesterskap det, så det tror jeg må skjerpe meg, for at, ja, jeg har jo ambisjonen om å vinne hvert eneste løp og stille til start her, så ja, jeg får prøve å gjøre bedre neste gang. Ja, det gleder vi oss til å se resten av, Sindre. Da sier vi tusen takk til deg for at du kunne være med på et intervju, og herlig å se deg tilbake på startstreken. Gratulerer med første seier i mesterskapet i år. Jo, tusen takk. Da vil vi snart få andreplassen Benjamin Fuglesang inn i intervjubåsen her også.
Den er på veien. Hallo? Der har vi Benjamin. Gratulerer med andreplass, Benjamin. Det var kanskje ikke helt det du var ute etter, men du kjører med nummer én i frontruta i år og er regjerende norgesmester. Hvordan var det å møte Sindre Setsås på banen for første gang i Simracing Grand Prix? Det var tøft, det. Han kjører jo sjukt bra. Han er jo med i VM og sånne ting, så det var fullstendig forventa at han skulle være så kjapp. Ja, det har ikke vært noen skilpadde på banen i dag du heller. Du har et solid gjennomført løp og du har mye du skal være fornøyd med. Hva er det du kunne gjort bedre, tror du, hvis det skulle vært noe? Jeg så Sindre kjørte forbi deg en gang der ganske demonstrativt. Jeg tok første stikk i duellen. Hva tenker du om det? Jeg bomma jo veldig på de første rundene, og når du først begynner å tape plasser, så bare kommer flere og flere og bare kjører forbi, liksom. Og det gjorde meg veldig stressa, og så fikk jeg liksom overheat i dekka. Så det var, bilen var veldig vanskelig å kjøre, da. Men så greide jeg å finne roen da, og starte å krabbe meg oppover i feltet igjen. Ja, du gjorde en solid jobb med opphentinga der, men du stressa altså dekkene dine litt i overkant. Da gjelder det å prøve å holde pulsen lavere. Men hvor høy er pulsen når du er regjerende norgesmester og møter Sindre Setsås med to titler bak seg for første gang? Hvordan føltes det? Jeg tenker egentlig ikke så mye på det. Jeg tenker egentlig mest på å prestere mitt beste sjøl, ikke på hvem jeg møter. Bare at jeg skal gjøre mitt beste sjøl og få de beste mulige plasseringene. Det er en herlig innstilling, det. Det er jo det som Det var det jeg prøvde på i dag, men jeg bomma litt i starten, som kanskje gjorde at det ikke gikk helt bra helt mot slutten. Eller ikke kom på like bra plassering som jeg skulle ønske. Ja, ikke sant. Det er en norgesmester verdig det å si at andreplass det er en møkkadag på jobben. Så vi gleder oss til å se deg i resten av sesongen. Hva er det du ser frem til gjennom sesongen? Du skal knive mye med Sindre Setsås, tidligere norgesmester, ser jeg for meg. Hva er målet videre? Målet er jo å være med på løpet og prestere så bra som mulig og gjøre mitt beste og prøve å ta tittelen igjen, da. Beholde tittelen. Ja, det blir spennende. Det blir veldig spennende å se hvem som beholder den. Ett-tallet i frontruta etter sesongen er over. Vi gleder oss til å se resten, Benjamin. Og tusen takk for at du var med på et intervju. Og så gratulerer med et vel gjennomført første løp, selv om du ikke er helt fornøyd. Jo, tusen takk. Ja, Benjamin Fuglesang, det. Ung og rolig sjel. Han er klar for ny dyst neste gang og skal nok prøve å ta et stikk fra Sindre Setsås i neste del av denne duellen. Vi har også flere spennende førere som er med her, bl.a. Carl Fredrik Hershaug, som kom på en tredjeplass i dag. Du er med oss, Carl Fredrik? Jeg er med, vet du. Og meget glad og fornøyd. Ja, det er bra. Det er flere ganger jeg har hatt det her inne hvor du har vært misfornøyd med egen innsats. Hvordan gikk løpet i dag? Hva kan du fortelle om det? Først så hadde jeg jo en kjempebra kvalifisering. Andreplass. Og så hadde jeg utrolig bra starter i begge løp, så jeg tjente jo plasser der òg. Det var mitt problem at jeg ikke var så sterk i race pace. Det fryktet jeg på forhånd, og sett at jeg slet dekk og begynte å gjøre feil utover i alle sint. Så det fryktet jeg, da. Så falt jeg litt tilbake i sprint. I feature så holdt jeg litt lenger. Mye fordi Sindre da var smart og prøvde å samarbeide. Så var jeg bare ikke rask nok til å dra fra. Prøvde å henge på da han var forbi. Og så kom etter hvert Benjamin også. Da var det sånn at jeg hadde kjørt på Benjamin i første hit, så jeg tenkte at jeg hadde ikke sjanse til å slippe ham forbi da, fordi han havnet litt bakover. Da tenkte jeg at jeg kunne slippe ham litt lett nå i feature, i hvert fall. Fikk den litt gratis da han kom. Så var det om å gjøre å henge på og helst kjempe seg tilbake deretter, da. Du har flere ganger tidligere snakka om dette presset som følger med å konkurrere mot disse aller hardeste gutta. Hvordan går du inn i sesongen nå, og hva slags mentalitet har du opparbeida gjennom forarbeid til sesongen for å sørge for at det er du nå som skal stå med øverste steg på pallen? Da må jeg faktisk hilse til teamsjef Daniel Styrkersen og coach Fredrik Brenna Lund. De har laget et utrolig bra opplegg hvor vi prøve å få huet på rett sted, og alt skal liksom stemme rundt oss. Så føler jeg meg sterkere mentalt enn jeg var i fjor, for da husker du kanskje at jeg falt sammen ganske mange ganger. Så meningen er å stille sterkere nå, da. Det jeg nå har manglet, var litt bedre race space og få luket ut småfeil jeg gjør. Får jeg gjort det, så blir jeg sterk, vet du. Ja.
Ja, du jo absolutt sterk fra før, men det veldig spennende å høre at det satses enda hardere i år, og det sier også sitt om hvor viktig det å bygge opp disse forutsetningene rundt seg når man skal yte på toppnivå. Det her jo Norges beste utøvere i denne grenen, og det klart at det fordrer mye innsats, og det offres mye energi, og du har både fysisk og mental trening høyt på planen, antar jeg. Oh yes. Kontant svar, oh yes. Men da gleder vi oss veldig, Carl Fredrik, til å se om alle disse grepene skaper resultat gjennom sesongen. Du leverte et solid første løp, og med tanke på det jeg hører nå om noen småfeil og litt andre ting som du mener du skal få korrigert, så ser vi frem til en utrolig spennende sesong med i hvert fall tre solide førere som helt opp i teten og kommer til å slåss. Hva kommer du til å gjøre for å ta knekken på disse to andre som var foran deg i dag? Det vel å prøve å komme foran igjen, og så holde huet kaldt denne gangen. Beste bane jo litt vanskeligere å kjøre forbi på, med alle disse skikanene. Jeg liker jo strengt at det ikke er skikaner, men de kan jo hjelpe hvis jeg ligger foran. Aldri så galt at det ikke er godt for noe. Det en god innstilling. Da ser vi deg på Imola for neste løp, Carl Fredrik. Det 18. april, det gleder vi oss til, og gratulerer med et steg opp på pallen denne gangen. Satser vi på å se deg enda høyere neste gang. Takk, vi ses. Det gjør vi. Ja, det var intervjuene med de tre beste i dagens hovedløp. Da vi ferdig her fra oss og fra Circuit of the Americas. Og neste løp, det allerede om 14 dager på Imola den 18. april. Og da det masse action og masse drama igjen fra Sim Racing Grand Prix. Her har vi kalenderen nok en gang. Og ønsker du å få en påminnelse direkte på telefonen din når neste løp går, da laster du ned Sim Calendar fra App Store eller Google Play Store, så får du en live notification når det neste løpet i Sim Racing Grand Prix starter. Det var alt vi hadde her. Vi takker for oss og takker for at dere så på i denne påsken. Ønsker en fortsatt god påske. Så vi tilbake med masse action igjen på Imola den 18. april. Vi ses!